Tusen takk for det, Mathilde. Kjære alle sammen, jeg var inne på nettet i går for å sjekke siste status på møtet. Da står det, møtet er dessverre fulltegnet. Jeg ser det ingen grunn til å beklage det. Tvert imot, jeg synes det er veldig bra at det er så mange her, fordi det forteller oss noe om både viktigheten av tema, og ikke minst en honnør til Civita for å arrangere et møte om akkurat dette temaet. Det er viktig at alle som kan bruker den posisjonen de har i offentlig debatt til å spre kunnskap og bidra til diskusjon om det som er et helt avgjørende viktig tema, forsvaret av Norge. Av og til så får man jo inntrykk av at det er noe som er for spesielt interesserte. Da pleier jeg å minne om at for det første angår oss alle, og for det andre er en av statens kjerneoppgaver. Det synes jeg vi skal huske også gjennom denne debatten. Det har vært veldig viktig for meg etter jeg ble forsvarsminister å bidra til så mye debatt som mulig og så mye åpenhet som mulig innenfor de selvfølgelig naturlige grensene og rammene som gjelder. Og det preger også veldig mye av det arbeidet vi har igangsatt og som jeg skal si litt om i løpet av mine 15 minutter her. Sverre og jeg, vi satt sammen i et panel her på Civita for cirka 2 år siden, sommeren 2013. Og temaet den gang var til forveksling likt det vi snakker om i dag. Det er likevel en avgjørende forskjell, og det er at utfordringsbildet ikke lenger er like utydelig eller uklart. Det hypotetiske er erstattet av en reell væpnet konflikt i Europa som involverer vårt største naboland. I den grad man kan si at noe er mer sikkert enn før, så er det også at det er mer uforutsigbart enn før, hvis det gir noen slags mening. Det er ingen hemmelighet at Russland over lengre tid har utviklet sin militære kapasitet. Nå har de også demonstrert en veldig tydelig vilje til å bruke denne nye militære kapasiteten. Ukraina som en randstat til Russland kan selvfølgelig ikke sammenlignes med NATO-landet Norge, men den omfattende konvensjonelle kapasitetsøkningen vi ser i våre nærområder, kombinert med usikre intensjoner, har på mange måter reetablert et tradisjonelt strategisk bilde i våre nærområder. Samtidig ser vi hvordan ulike aktører, statlige som ikke-statlige, spiller på et langt bredere og mye mer komplekst register enn hva vi har vært vant til, og altså mer enn rent konvensjonelle virkemidler. Vi bruker ord som hybrid krigføring, og vi ser at asymmetri, bruk av propaganda og desinformasjon, det brer om seg, men det er jo heller ikke noe nytt. Det å bruke ulike virkemidler har vært gjort til alle tider. Det som er nytt, er hvordan vi i Ukraina har sett at det er virkemidler som ikke bare brukes av den underliggende part i konflikten, som jo har vært det vanlige, men faktisk av en stat som er den sterke part. Systematisk bruk av usikkerhet, ikke-attribusjon, løgn, fornektelse, det har tatt nye høyder. Og veldig mye av det som muliggjør en destabilisering i Ukraina er jo nettopp også bruken av konvensjonelle virkemidler opp mot grensa og av og til over grensa for å kunne utøve et nødvendig press. I tillegg så ser vi konsolideringen av det vi fortsatt ofte kaller nye trusler. Cyber, terrorisme, organisert kriminalitet, konsekvenser av både masseimmigrasjon, ressurskonflikter, komplekse nettverk av trusselaktører og ikke minst flytende grenser og uklare definisjoner. Veldig mange av de virkemidlene vi vil snakke om som såkalt hybride, handler jo i veldig stor grad om å være designet for å skape usikkerhet om beslutninger. Det er vanskelig å vite når man er i konflikt. Hva er grensene, hva er tersklene for konflikt? Veldig mye handler om og tørre å definere det vi ser. Aggresjon er aggresjon. Og det er viktig at det er en del av beslutningsapparatet til vestlige land, og jeg kommer også litt grann tilbake til det. Men det vi ser er altså at det nye smelter sammen med det gamle, og med det nygamle. Det er jo ikke sånn at ett trusselbilde forsvinner og erstatter seg et nytt, det legger seg oppå hverandre. Når vi i dag stiller spørsmålet om forsvaret er forberedt på å møte dagens og fremtidens trusler, så gjør vi det i en sikkerhetspolitisk situasjon
som preget av mye større alvor enn bare for kort tid siden. Og la meg si til dere som tok turen hit for snart 2 år siden, det mange av dere som her i dag også, og det hyggelig å se dere igjen. Jeg har ikke endret mine konklusjoner fra den gangen. Da, i en annen sikkerhetspolitisk situasjon, var jeg langt fra sikker på at forsvaret var godt nok forberedt på å håndtere krise og krig. Og hvorfor var jeg ikke sikker på det? Noe av det hadde å gjøre med at jeg som den gangen leder av utenriks- og forsvarskomiteen i Stortinget opplevde det veldig krevende å få ut det hele og fulle bildet av hvordan det egentlig stod til i forsvaret. Ofte var den informasjonen vi fikk til Stortinget over gata preget av ryddige og oversiktlige strukturtabeller. Men som veldig mange av dere godt kjent med, det sier ikke så mye om den reelle innsatsevnen. Det sier ikke så mye om muligheten til å løse de politisk vedtatte oppgavene et forsvar skal ha. Så jeg etterlyste mer håndfast informasjon over operativ tilgjengelighet og reell evne. Som forsvarsminister har jeg hatt anledning til å gå veldig dypt inn i den faktiske situasjonen i forsvaret. Og jeg kom tidlig til den konklusjonen at selv om veldig mye veldig bra i forsvaret, og her vil jeg spesielt gi en honnør til personellet vårt og den kompetansen personellet har, som hele bærebjelken i det norske forsvaret, så det helt åpenbart at vi på enkelte områder av ulike årsaker har havnet i en situasjon hvor vi har gått på bekostning av vår forsvarsevne. Med andre ord, dette ikke nye utfordringer, men det nye at en forsvarsminister snakker åpent om dem. Men fare for å omtale meg selv i tredje person, det ikke det ikke noe jeg har tenkt å legge meg til, men allikevel, bare akkurat i denne sammenheng. I dag det langt, eller stadig færre, som snakker om Krim, og at en bit av et land annekteres av et annet land ved bruk av militærmakt. Jeg synes likevel det viktig å minne om at det var denne aggresjonen, krenkelsen av folkeretten og et annet lands suverenitet, som utløste konflikten som preger Øst-Ukraina. Og selv om ikke Russland direkte truer Norge, og dette har vi vært veldig nøye med å understreke i alle mulige sammenhenger, så det klart at vi må følge kapasitetsutviklingen veldig nøye. Og grunnen til det følgende. Enhver trussel består av kapasitet og intensjon. Det vi har sett nå at kapasiteten har blitt betydelig forbedret. Og det betyr at vi til enhver tid må prøve å vurdere hva intensjonen Og som sagt, vi ser ingen intensjoner rettet mot Norge på noen måte nå. Men det likevel sånn at dersom en intensjon skulle endre seg, for eksempel ved at konflikter eksporteres til vårt nærområde, det kan fort skje, så det for sent å begynne å tenke på kapasiteten. Og la meg gi et eksempel som jeg vet at mange av dere i salen helt sikkert vil kjenne igjen i. Når regjeringen nå har fattet en prinsippbeslutning om nyanskaffelse av ubåter i stedet for videre levetidsforlengelse av ULA-klassen, så det jo beslutningene skal tas litt senere. Men det altså for å skaffe oss en ubåtkapasitet fra 2025 til 2060. Vi driver langtidsplanlegging i den bransjen her. Og da kan man ikke se intensjon og kapasitet helt løsrivet fra hverandre. Vi må følge nøye med. La meg også si at når vi tar pulsen på vår egen verdensdel, så det også noe ved Europas egen politiske helsesituasjon som bør uroe oss. Den økonomiske krisen i Europa langt fra over. 21 av 28 NATO-land brukte mindre penger på forsvar i 2014 enn i 2008. Og mens utfordringsbildet rundt oss blir større, så fortsetter bevilgningene å synke. Enkelte land har måttet kutte 20-30% flatt i sine budsjetter, og det klart det får konsekvenser. Men legg til også at veldig mange land investerer alt for lite, og bruker pengene på litt feil ting, for å si det litt tabloid. Det vil også si at man for eksempel ikke har gjort de nødvendige reformene. Vi ser også mer polariserte samfunn. Vi ser framvekst av radikale protestbevegelser, nasjonalisme, og ikke minst isolasjonisme. Det kan ta form av mange ulike måter, men likevel, risikoen en økt renasjonalisering av sikkerhets- og forsvarspolitikken. Og det i sin tur kan bety forvitring av de transatlantiske sikkerhetsfellesskapet, og
at det blir stadig vanskeligere for organisasjoner som NATO og EU å fatte beslutninger. Og der vi litt tilbake til det jeg var inne på I sted, nemlig det å definere og for siden kunne beslutte. Vi har et forsvar som over veldig mange år har demonstrert en veldig god evne til å delta I internasjonal krisehåndtering. Og selv om det lite I dag som tyder på at for eksempel en ISAF-operasjon skulle bli aktuell igjen, så vet man aldri. Vi må kunne gjøre begge deler, kollektivt forsvar og internasjonal krisehåndtering. Det noe av utfordringsbildet vi står overfor. Den aller største og viktigste endringen vi har å gjøre med I dag, at vi ikke lenger kan basere oss på lange varslingstider. Det har vi basert oss på I veldig mange år. Det har også våre allierte I NATO gjort. Og vi har forutsatt at vi vil få tidlig varsel, og det betyr at store deler av vår struktur, NATO-struktur, satt opp med lange klartider. Det igjen betyr at deler av dagens forsvarsstruktur lite relevant, fordi den ikke kan svare på det som dagens og fremtidens trusselbilde, med de klartidene som ligger I dag. Vi ser også samtidighetsutfordringer og forsinkelser ved klargjøring av avdelinger, og det gjelder jo særlig på logistikkområdet. Det har vært en kjent sak I mange år, men det utfordringsbildet trer også tydelig fram. Utfordringene rundt oss krever jo ikke bare militære løsninger, men også et tett sivilt-militært samvirke. Vi må kunne reagere raskt på tvers av sektorer. Summen av de funn og sårbarheter vi har kartlagt innebærer at vi må innrette forsvaret vårt annerledes. Vi må sørge for å ha tilstrekkelig kapasitet til å ta imot allierte forsterkninger raskt. Samtidig må vi være forberedt på å gjøre mer på egenhånd før allierte forsterkninger kommer. Til et sånt forsvar, mine venner, så finnes det som kjent ingen snarveier. Det finnes heller ingen enkle løsninger, ingen enkle svar. Det en krevende og en kostbar eksersis. Men ikke la det være noen som helst tvil om at det nødvendig. Utfordringene vi står overfor store, og endringene som gjennomføres har både økonomiske og strukturelle sider. Og jeg mener også at vi krever mer enn en ny langtidsplan. Dette noe som treffer både nåværende og fremtidige regjeringer. Mye av den videre omstillingen vi nå ser for oss og som vi går tungt inn I, den må skje uansett hvilke økonomiske rammer vi legger til grunn. For det handler langt nær om bare økonomi, men det handler også om økonomi. Utfordringsbildet betydelig både på investeringer og på drift. Det ikke balanse mellom dagens struktur, oppgaver og ressurser. Og la meg legge til en massiv utfordring for alle vestlige land og for vår sektor mer spesielt enn andre sektorer, teknologisk fordyrelse. Mange steder så det sånn at hvis du erstatter et nytt datasystem med et annet, så blir det billigere og mer effektivt. I forsvaret det sånn at hvis du erstatter et gammelt jagerfly med et nytt kampfly, så det ikke et en-til-en forhold. Det kan jeg love dere. Du får en helt ny og fantastisk kapasitet militært, men det kommer med en helt annen prislapp. Både koster det mer å kjøpe, men det koster også veldig mye mer å drifte. Eksempler på det at når vi får alle våre nye F-35, så det vurdert I den inneværende langtidsplanen at det vil koste ca. 375 millioner kroner mer å drifte I året enn våre F-16. Det et eksempel på en utfordring som stor og som vi må ta inn over oss. Vi må fortsette å tenke smartere, mer effektivt. Vi må vurdere struktur, organisering, oppgaver og kapasiteter, og vi må øke ressursnivået. Nå å gjøre det jeg mener regjeringen før oss har gjort, nemlig å vedta noe vi deretter ikke betaler for. I sum, vi må prioritere langt tøffere. Vi har satt I gang en stor prosess for å se hvordan vi skal skru sammen forsvaret for fremtiden. Det ene at forsvarssjefen I gang med å utarbeide et fagmilitært råd som man skal levere I oktober. Og I tillegg så har jeg bestemt at vi skal se oss selv både innifra og utenifra. Jeg tror det sunt med jevne mellomrom. Vi har også satt ned en ekspertgruppe som skal se på en vurdering av forsvarets evne til å løse sine mest kritiske oppgaver. Det en uavhengig ekspertgruppe som leverer sin innstilling I løpet av våren.
Vi har oppnådd et verneplikstutvalg som skal se på verneplikten, hvordan den vil passe inn I et nytt forsvar for fremtiden. Og jeg har bedt McKinsey om å se på hvordan vi kan bruke ressursene våre mer effektivt. Vi nødt til å kunne utnytte et betydelig antall milliarder som vi bruker på forsvaret hvert år, på en måte som gjør at vi skaper økt operativ evne. I sum så mener jeg at dette vil gi oss, regjeringen og Stortinget, et veldig solid beslutningsgrunnlag når vi skal vedta en ny langtidsplan. Jeg vil også bruke tida fremover til å se etter nye løsninger. Vi må ikke gro fast I de løsningene vi har valgt I mange år. Vi må tørre å se åpent på om dette noe vi kan gjøre bedre eller annerledes. Vi må tørre å spørre om de løsningene vi har valgt gir oss den operative evnen vi trenger for å møte et trusselbilde for fremtiden. Ikke låse oss I en måte å tenke på. Jeg forventer debatt. Eller sagt på en litt annen måte, jeg ønsker meg debatt. Det har jeg sagt hele veien, og det står jeg ved. Jeg veldig glad for at vi I dag ser en gryende sikkerhets- og forsvarspolitisk debatt som omfavner større deler av samfunnet enn vi har sett før. Jeg mener det bra, jeg mener det sunt, og jeg mener det viktig. Og jeg synes at dagens frokostmøte med det oppmøte vi ser her et fantastisk godt eksempel på det engasjementet som finnes. Og jeg ser veldig frem til å høre mine meddebattanter, og jeg ser frem til å høre spørsmålene fra dere. Takk skal dere. Tusen takk skal du ha, Søreide. Da var det deg, Øyvind Østrud. Mange takk. Mange takk for invitasjonen til å komme hit. Legendarisk frokost dette her, og et utrolig imponerende fremmøte klokka 8 om morgenen, eller før. Så dette var spennende. Jeg akademiker, og vi har den enorme fordelen at vi kan si akkurat hva vi vil uten å behøve å stå til ansvar for det. Og skal ikke følge opp budsjettmessig heller, sånn at det jeg av og til ganske glad for. Vi skal bare passe på at vi ikke lyver, og at vi har noenlunde dekning for det vi sier. Utfordringer til forsvaret. Hovedproblemet for forsvaret. Og det har aksentuert seg. Det har blitt sterkere nå enn det var for ganske kort tid tilbake. Hovedproblemet at vi vet ikke når og hvor forsvaret egentlig trengs. Det I motsetning til alle andre sektorer I samfunnet, alle andre departementer. De vet sånn omtrent når de trengs og hva de skal gjøre. Det også I motsetning til hva situasjonen var under den kalde krigen. Da var det utrolig mye greiere. Det var invasjonsforsvar og holdetid. Nå dette utrolig annerledes. Forsvaret har mange usikre utfordringer, og de forskyver seg stadig. Terroraksjoner som kan bli langt mer ødeleggende enn det vi har sett hittil. Kaldere politisk klima østover og I nord, med mulige provokasjoner mot norske interesser og norske nærområder. Svalbardzonen for eksempel og andre deler av norsk territorium. Usikkert fremover med omfanget av det amerikanske engasjementet I Europa. Avgjørende for norsk forsvar. Cyberangrepp på styringssystemer, eventuelt I kombinasjon med terroraksjoner. Fullt mulig. Statssammenbrudd I Europas nærområder med omfattende migrasjonsstrømmer og med ekstreme bevegelser som ekspanderer opp mot Europas nærområder, inklusive muligheten for femtekolonner I Norge. Og vi kan ikke møte alle disse utfordringene like godt. Det helt åpenbart. Og vi kjenner dem ikke I god nok tid til at vi kan forberede kapasiteten på å møte dem. Så det hovedproblemet for forsvaret. Og så har vi et grunnleggende dilemma som forsvarsministeren så vidt var inne på. Et grunnleggende dilemma som består I at vi trenger bred beredskap. Et spekter av skiftende utfordringer som skal møtes I form av noe av det jeg nevnte. Terror, press I nord, cyberangrep, internasjonale operasjoner. Og denne brede beredskapen, hvor tyngdepunktene ligger, det skifter hele tiden over tid. Jeg husker i 1995, da var det sentrale personer I forsvaret som sa at nå og I uoverskuelig fremtid Russland en nabo på linje med Sverige. Og det høres litt pussig ut akkurat nå.
Men i 1995 så var ikke det noen veldig plutselig uttalelse. Sånn var det. Men det er altså det ene, den brede beredskapen. Det andre er at Norge må ha spesialkompetanse som gjør oss attraktive i operasjoner internasjonalt. Vi må ha noe som skaper innpass, velvilje, kan bidra til å sikre alliert hjelp i krisesituasjoner i våre nærområder. Som for eksempel den spesialkompetansen vi åpenbart hadde i forbindelse med flyangrepene mot Libya våren 2011. Eller tilsvarende ting i de internasjonale operasjonene. Og i forhold til denne balansen mellom bred beredskap og spesialkompetanse, nisjekompetanse, så har vi en ressursbegrensning. Vi kan ikke prioritere alt, og vi må balansere dette. Jeg kan nevne noen begrensninger som setter disse utfordringene litt på spissen. Det ene er det jeg vil kalle en strukturbegrensning som ligger i den radikale nedbyggingen av hæren, først og fremst. Det betyr at vi har en lav forsvarsterskel i nord. Mobilisering på kort varsel nordover er vanskelig, samtidig som alliert støtte tar tid. Vi har liten avskrekking mot raske provokasjoner i en krisesituasjon. Og kanskje Svalbard-sonen er noe av det som er mest umiddelbart utsatt. Og det er den ene begrensningen, selve kapasiteten i forsvaret i forhold til den bredden av utfordringer vi kan komme til å stå overfor. Den andre begrensningen er en budsjettbegrensning. Hvor det er rimelig å tro, dette er mitt fag, jeg burde kunne si noe veldig presist om det, budsjettbegrensningen, altså hva Stortinget kan tenkes å gå med på. Og jeg legger klokka foran meg for å prøve å holde tiden her. Da vil jeg si at den politiske smertegrensen, den ligger ikke veldig mye høyere enn dagens nivå på forsvarsbevilgningene. Den ligger ikke veldig mye høyere, og det har å gjøre med det politiske flertallet som er nødvendig for å få igjennom en økning i forsvarsbudsjettet. I en krisesituasjon vil den situasjonen være en annerledes. Da vil viljen til bevilgninger være større, men i en krisesituasjon er det for sent. Da har vi ikke den kapasiteten som er nødvendig for å møte den utfordringen som plutselig kommer. Og det tredje er at vi har en alliansebegrensning også. Alliansen er nødvendig. Det norske forsvaret kan ikke forsvare norsk territorium mot alle trusler alene. Det er helt åpenbart. Alliansen er nødvendig. Holde amerikansk engasjement i Europa er nødvendig for det norske forsvaret. Men vi har også en alliansebegrensning. Og jeg vil si at den alliansebegrensningen er todelt. Jagerflykjøpet illustrerer den ene begrensningen. Jeg tror det er rimelig å si det rett ut. Jeg tror at kjøp av F-35 var nødvendig. Alliansepolitisk helt nødvendig. Men det er uberegnelig dyrt. Det er uberegnelig dyrt. Og det spiser en betydelig del av forsvarsbudsjettet, som gjør at det blir et større press på andre deler av forsvaret. For å ha den breddekapasiteten som er nødvendig for å møte mulige utfordringer. Så det ligger en alliansebegrensning i slike ting, som det er viktig å være klar over og ha en strategi for å kompensere for. Og så er det en annen alliansebegrensning som ligger i at deltagelse for Norge i de internasjonale operasjonene, mange av de internasjonale operasjonene, er også nødvendig. Vi må ha en spesialkompetanse som gjør oss attraktive i internasjonale operasjoner, som gjør at det er viktig med norsk deltagelse, fordi det sikrer en form for troverdighet innad i alliansen. Men det går, eller kan gå, på bekostning av en bredere beredskap. Og der spiller dette sammen med det jeg kalte budsjettbegrensningen, da, det taket som et flertall på Stortinget vokter over. Så har vi endelig, og det er den fjerde begrensningen jeg vil nevne, vi har en begrensning i samordningen mellom, la oss si, politi, forsvarstiltak, sivilt beredskap. Og vi har den begrensningen på tross av at dette ble påpekt ganske klart av 22. juli-kommisjonen. Den ligger der fortsatt, og omtrent sånn, nå skal jeg bare trekke opp en mulig krisesituasjon som mange har beskrevet, og som bygger på erfaringer i noen andre deler av verden. En mulig krise ser slik ut. Et cyberangrep mot styringssystemer i Oslo.
lammer elektrisitetsforsyningen, stopper kommunikasjon over nettet og fysisk. Kombinerer det med noen mindre eller større terroraksjoner. Og hva skjer da? Jo, det bryter ut panikk. Opprør i Oslos gater. Utrolig spent situasjon. En helt vanlig strategi for de som vil destabilisere en situasjon i et land. Mumbai i India, for eksempel, for bare noen få år siden, var et sånt eksempel. Og det er mange eksempler rundt omkring i verden. Fullt mulig. Og hva gjør vi i en sånn situasjon? Det er kanskje noe av det mest sannsynlige en kan tenke seg, sånn som situasjonen ser ut akkurat nå, hvis vi kikker oss litt rundt i verden. Så er det det. Trekke parallellen til Paris, kanskje noen streker videre, og ha noen litt mer profesjonelle grupper enn de 3-4 algirerne som akkurat på stedet opererte relativt alene. Men det er fullt mulig å tenke seg noe sånt. Stort krav til beredskap, etterretning, trening, samordning. Vi har noen begrensninger som er den politiske barrieren. En sterk politisk barriere i Norge mot det som kalles militarisering av politiet. Og en like sterk begrensning, en barriere, politisk barriere, mot å legge politioppgaver til forsvaret. Og det er barrierer som er høyere, politiske barrierer som er høyere i Norge enn i mange andre land i verden. Vi har et system for allianse fra forsvaret til politiet i krisesituasjoner. For bistand, gjennom bistandsinstruksen. Men vi har ikke noen systematisk samtrening. I motsetning til for eksempel gendarmeriet i Frankrike, eller Carabinieri i Italia, eller andre slike enheter som bygger på systematisk samtrening, fusjoner mellom politi og forsvar. De politiske barrierene mot sånt er høye i Norge. Og det gjør at koordineringsbegrensningene i en akutt krisesituasjon av den typen jeg nevnte, er høyere enn mange andre land vil ha. Og så er utfordringen er veldig enkelt å formulere det. Det er å se disse utfordringene i sammenheng. Altså prøve å spille på flere hester samtidig. Det er ekstremt lett å si, og det er ekstremt vanskelig å gjennomføre. Vi har en situasjon med variasjon, skiftninger i utfordringer, og den variasjonen, den skiftningen i utfordringene, den er i seg selv en sovepute. Den gjør at budsjettbegrensningen er såpass sterk som den er i synet på det norske forsvarsbudsjettet. Den kalde krigen var en veldig mye greiere situasjon, også for en forsvarsminister, enn det vi står oppe i akkurat nå. Og da er klokka 20:30, ja. Så da stopper vi da. Ja. Tusen takk skal du ha. Da er det Sverre Diesens tur. Vær så god. Ja, god dag, mine damer og herrer. Takk for invitasjonen. Det er jo nesten sånn, når jeg har sittet og hørt på de to foregående innledere, at det er egentlig litt dumt av meg nå å fortsette å sparke inn åpne dører ved å snakke om, skal vi si, behovet i lys av den sikkerhetspolitiske utvikling og gjøre liksom en del ting annerledes. La meg heller bruke mine minutter på å si litt om hva som kommer til å skje hvis vi ikke, nær sagt, hører på statsråden og tar... kan få det skriftlig. Og mitt poeng er egentlig det at altså, hvor godt forberedt er vi på en ny kald krig, på hybrid krigføring og så videre? Jeg tror dessverre ikke det er det mest presserende forsvarspolitiske spørsmål. Uansett hvor godt forberedt vi mener forsvaret er i dag på forskjellige alternativer, så vil altså en videreføring av de siste 25 års forsvarspolitikk for så vidt angår budsjettutviklingen Østerud var inne på, så er en, skal vi si, en nasjonalt basert forsvarsevne i Norge er avviklet i løpet av 10-15 år, eller 2-3 langtidsplanperioder. Og det interessante premiss for forsvarsdebatten er jo altså ikke sikkerhetspolitikken, uansett hva Putin og andre foretar seg eller ikke foretar seg. Det aktuelle og reelle norske forsvarsspørsmål er altså ikke sikkerhetspolitisk, det er teknisk og økonomisk og dreier seg om forholdet mellom budsjettutvikling, kostnadsutvikling og teknologiutvikling. Og det er det altså forsvarsdebatten bør begynne å dreie seg om. Ser vi på forsvarets utvikling etter den kalde krigen, så er jo det preget av kvalitativ forbedring, men kvantitativ reduksjon.
Der det siste har vært forutsetningen for det første. Altså, vi har kunnet bli bedre, bare ved å hele tiden bli mindre. Og i løpet av 15 år, da, siden 1999, så er altså hæren redusert fra 6 til 1 brigade. Antall undervannsbåter er redusert fra 12 til 6. Antall kampfly er redusert fra 87 til nå 45 besluttet anskaffet, 48 besluttet anskaffet av F-35. Dette er altså fryktelig vanskelig selvfølgelig å vedstå seg politisk, og for så vidt også i andre deler, ikke minst i Forsvarets egen organisasjon. I den langtidsplanen som ble vedtatt i 99, så sto det at om 20 år, i 2020, så vil hæren være noe mindre enn i dag. Nå er vi i 2015, og hæren er redusert med mellom 80-90%. Så det er altså vanskeligheten i å vedstå seg dette, og det er jo det som gjør at det nå er faktisk interessant å begynne å snakke om dette. For en gangs skyld er det altså da en statsråd som har både innsikt og, vil jeg si, gode intensjoner i retning av å gjøre noe med dette. Men altså, årsaken er jo den hun var inne på, så militært materiell har en teknologidrevet kostnadsvekst knyttet til både anskaffelse og drift av moderne materiell, som forsvarsbudsjettene ikke kompenserer for. Med andre ord, den deflatoren som Finansdepartementet benytter, forsvarsindeksen, som altså er en del av den løpende justering av budsjettet, som tar hensyn til sektorspesifikk lønns- og prisvekst, den tar ikke med seg denne teknologidrevne kostnadsveksten. Det resulterer altså i et kjøpekrafttap som gjør at modernisering av materiellet bare er mulig ved hele tiden å redusere antallet hver gang vi fornyer et våpensystem eller en materiellkategori. Og erfaringsmessig, som et gjennomsnitt over de siste 25 år, så ligger den faktoren på rundt 2% per år, og det betyr at dersom dagens forsvarsbudsjett skulle hatt samme kjøpekraft som det som ble vedtatt i 1999, så måtte det vært mellom 10 og 12 milliarder kroner høyere enn det er i dag. Hva fører det til? Det fører selvfølgelig til at forsvaret krymper, men det fører jo også til at den operative tilgjengeligheten blir dårligere. Hvorfor det? Jo, fordi det antall systemer vi anskaffer, det er jo kalkulert inn at det skal kunne driftes med den kjøpekraft budsjettet har på det tidspunkt anskaffelsen blir gjennomført. Og det betyr at når det ikke da er tilfelle, så vil det etter hvert bli nødvendig å ta altså flere og flere systemer ut av bruk. Man får, skal vi si, en lavere bemanning, en lavere treningsstandard, en lavere beredskap. Rett og slett som konsekvens av at pengene ikke lenger kjøper det samme som de gjorde. Og det betyr altså fartøy legges til kai, fly settes på bakken, hæravdelingen kan ikke øve, materiell kan ikke vedlikeholdes. Og materiell som er vedtatt anskaffet, men enda ikke innkjøpt, må altså stadig reduseres i antall. Med andre ord, altså denne praksisen med å planlegge og vedta et annet forsvar enn man finansierer, det er altså ikke bare et forsvarspolitisk problem, men det er jo en massiv sløsing med samfunnets ressurser i form av feilinvesteringer og overinvesteringer. Hadde vi kalkulert inn kjøpekrafttapet, så hadde vi i hvert fall brukt pengene mer fornuftig. Og fregattprosjektet er jo en varslet skandale i så måte. Altså vi investerte i 5 fregatter for å ha 3 tilgjengelige, 1 under oppøving og 1 i planlagt vedlikehold. I dag har vi 1, maks 2 kampklare til enhver tid, 1 under oppøving og 2 ligger til kai, hvorav 1 i hvert fall har altså stort sett vært brukt som delefartøy. Vi hadde med andre hatt altså en høyere kapasitet, minst like høy eller høyere, ved heller å anskaffe 4. Og da kunne vi antagelig hatt 2 og til dels 3 operative. Så viderefører vi den utviklingen hvis vi beregner operativ tilgjengelighet som funksjon av budsjettutvikling og tid på kampflyprosjektet. Hvor er vi da om 10 år? Ja, dette er jo matematikk, mine damer og herrer. Da vil vi om 10 år ha 48 hypermoderne kampfly, og mellom 10 og 15 av dem tilgjengelige hver dag. Innenfor tidsrammer som er konsistente med den trusselbeskrivelsen vi har hørt. Det er i lys av de beløp vi snakker om her, Norges historiens største investeringsskandale med god margin. Ikke fordi flyene er blitt dyrere enn antatt, ikke fordi de er dårligere enn forutsatt, som en del journalister og redaktører har vært opptatt av, men rett og slett fordi vi altså ikke, eller nok en gang, har ignorert kjøpekraftutviklingen, fordi den er så vanskelig å vedstå seg. Så en ambisjon om både å bedre den operative tilgjengeligheten, som krever høyere drift, og øke utholdenheten,
som krever en større struktur og derfor større investeringer, er altså ikke mulig innenfor dagens økonomiske regime. Det blir som å prøve å få en fot som vokser ned i en sko som krymper. Og la meg også skynde meg å si at dette er altså ikke et argument for å redusere antall kampfly, som er den åpenbart viktigste enkeltkapabilitet i Forsvarets inventar. Det er altså et argument for i første omgang å begynne å hive ut en del av det andre, som vi i hvert fall ikke trenger like sterkt. Så er det også et problem da, at dette problemet akselererer jo mindre forsvaret blir. Det er altså ikke det samme problemet vi skyver foran oss, det er et problem som vokser mens vi skyver. Denne effekten er merkbar i alle europeiske land, men den er selvfølgelig størst i de landene som krymper fra et nivå som i utgangspunktet er lavt, altså småstatene, sånn som oss. Og det skyldes at det til hver materiellkategori så knyttes det jo en grunnkostnad i form av infrastruktur, kompetanse, baser, simulatorutstyr, altså alle disse tingene som man må ha i bunn før man kan begynne å produsere kampkraft, det være seg med kampfly, undervannsbåter, stridsvogner eller hva det måtte være. Etter hvert som vi reduserer antall enheter, så kan vi jo ikke redusere den grunnkostnaden i samme takt og omfang. For å ta et banalt eksempel, halverer vi antall kampfly, så kan vi ikke halvere lengden på rullebanen på basene. Og det betyr altså at grunnkostnadens andel av totalkostnaden bak hvert system, den øker. Det betyr igjen at hvis vi deler totalkostnaden på et stadig synkende antall enheter, så får vi en kurve som går sånn. Den øker altså, ja, ikke eksponentielt. Jeg sitter en matematiker her fremme, så jeg skal ikke si at den øker eksponentielt. Den øker hyperbolsk, for å være helt presis for meg. Den øker dramatisk, for å si det sånn. Og i praksis så betyr jo det, mine damer og herrer, det betyr altså at vi får mindre og mindre forsvarsevne for mer og mer penger. Og denne mekanismen gjorde jeg et, vil jeg påstå, hederlig forsøk på å forklare den daværende forsvarsminister, og det begynner å bli 10 år siden, at statsråd, om 20-25 år, sa jeg den gangen, så kan du eller din etterfølger bruke like mye penger som i dag, og mer, og likevel nesten ikke produsere kampkraft og forsvarsevne. Og det er altså 10 år siden, og jeg vil si at vi er ganske bra i rute i forhold til det. 10-15 år til, så vil jeg påstå at det vi får ut av forsvarsevne, av det forsvaret vi da vil ha, har altså ingen rimelig sammenheng med det vi kommer til å betale for det. Vi kommer til å ha tusenvis av ansatte i forsvaret, vi kommer til å ha massevis av fint materiell, men vi kommer altså ikke til å evne å produsere kampkraft. Og så er jo spørsmålet, hva skal vi gjøre med dette? Vel, altså, jeg vil understreke også at veldig mye av det vi hører om, skal vi si, budsjetter og budsjettnivå, er litt upresist, fordi dette dreier seg altså ikke om budsjettets nivå. Det spiller ingen rolle om budsjettet er 30 eller 40 eller 50 milliarder, så lenge det stadig taper kjøpekraft. Da er det bare et spørsmål om hvor lenge vi skal utsette problemet. Det er vekstraten som er det interessante. Og la meg si det sånn, altså nå ryktes det at det kommer en rapport fra et ekstern konsulentfirma som vil peke på et betydelig innsparingspotensial i forsvarets drift. Ja, det er sikkert riktig, selv om jeg tror at en del av det er litt preget av, skal vi si, litt mangelfull virksomhetsinnsikt når det gjelder forsvarets mer spesielle sider, og vil kreve lovendringer og en del andre ting. Men la oss si da, at det er mulig å drifte forsvaret rimeligere. Det er mulig å spare 2 milliarder kroner per år, som altså da tilsvarer en budsjettøkning på 2 milliarder per år, hvilket selvfølgelig ville være massivt i, skal vi si, politiske termer, jevnfør det professor Østerud sa om smertegrensen over gaten her. 2 milliarder kroner er sammenlignet med en årlig ikke-kompensert kostnadsvekst på 2%. En budsjettøkning på 2 milliarder er spist opp i løpet av 4 år. Det er det vi snakker om her. Og hvis vi sammenligner det med altså selv den gunstigste av de økonomiske rammene som forsvarssjefen har fått å forholde seg til i forbindelse med fagmilitært råd, et kompensert budsjett pluss 0,5%, når vi tar hensyn til at Finansdepartementet med kompensert, altså ikke mener
kompensert, men kompensert for inflasjon og ordinær lønns- og prisvekst, så innebærer det altså et kjøpekrafttap på 1,5% per år, konservativt anslått, og det er 600-700 millioner kroner i året. Dersom vi skulle innfri løftene fra toppmøtet i Wales og bruke 2% av BNP på forsvaret, så måtte budsjettet vokse med 4% per år i 10 år før vi var helt der. Skulle vi legge inn i den veksten også dette teknologidrevne denne veksten, så snakker vi om mellom 6-7% per år. Slik at det jeg snakker om, 2% per år, det er altså ikke halvparten engang av hva det ville innebære å innfri forpliktelsene fra Wales toppmøte. Det har vi jo altså statsministerens personlige forsikring om ikke kommer til å skje i hennes regjeringsperiode, og det er det grunn til å tro henne på. Men da er det altså bare mulig å trekke en slutning av det, og det er at det nasjonalt baserte norske forsvaret, slik vi har kjent det, det er ved veis ende. Det er en ærlig sak. Det er en politisk prioritering som er helt legitim. Det er rett og slett, mine damer og herrer, fordi politikerne har jo helt rett. Altså, dere, det er kanskje ikke helt rettferdig for akkurat denne forsamling, men dere, i betydningen det norske folk, vil ha mer smør og ikke kanoner. Det er greit, men da må vi ta konsekvensen av det. Ellers så fører vi liksom offentligheten bak lyset på to punkter. Vi forteller ikke at den reelle forsvarspolitiske situasjonen er det den er. Vi holder på sett og vis da skjult at beredskap og forsvarsevne utvikler seg som det gjør. Og vi forteller heller ikke at vi faktisk ved å gjøre det vi gjør, kaster bort milliarder av kroner hvert år og kommer til å gjøre det i årene fremover. Og la meg understreke før jeg slutter. Dette er altså ikke noen meningsytring. Jeg får igjen sitere min venn og kollega Nils Holme. Den lille multiplikasjonstabellen er ikke noen meningsytring. Den er ikke politisk vedtatt. Den må man forholde seg til. Og det er det jeg også tror tiden er inne til nå. Og la meg si med en gang også at dette er altså ikke på noen måte en ensidig kritikk av politikk og politikere og de som har hatt det politiske ansvaret for forsvaret. Det er et minst like stort ansvar for forsvaret selv, hvor, det vet jeg alt om, virkelighetsforståelsen ikke er den beste. Forsvaret selv, og ikke minst nedover i rekkene, har i alle år motsatt seg å ta disse tingene innover seg, og fortsetter å mene langt på vei. Det er forsvarssjefens, alle forsvarssjefens problem. De fleste av hans underordnede ønsker i stedet å krisemaksimere og rope på mer penger. Det kan de glemme, og da er tiden inne til å begynne å diskutere alternativene, som er at små stater som Norge kommer i fremtiden ikke til å ha sitt eget forsvar. Fremtiden er et integrert forsvar med andre småstater, og det er det forskjellige måter å gjøre på, så vi nå vil begynne å diskutere. Men som sagt, la meg understreke det. Å omstille forsvaret, det er som å flytte en kirkegård. Du får ikke hjelp av de som ligger der.